Hallo alle sammen, Bobbelgrim her, og velkommen tilbake til en ny episode av Zeldas Birthday. I dag, siste episode, så kom jeg hit, og da skulle jeg finne en blå flamme for å åpne denne stenen her. Det har jeg gjort. Døra offscreen, for det tok litt tid. Så nå er jeg veldig spent på å se hva som er bakom her. Forsvinner isen her. Ok, skal vi sjekke hva som er inne her nå. Åh, spent. Ice cave. Det er en ice cave. En ice cave. Jesus! Nei! Ok. Den er stygge, jævla... Faen. Flaggemus satan her. Det er sånn keys. Jeg husker jeg snakket om det. Noe som hutt på det. Hvem var det bare Saria nevnt at det var noen keys? Og i hvert fall det her er en keys. Wow! Ice skating competition! Ah! Med fiska! Ikke aldri! Wow! Vet du han fra... Fra Dungeon 2 som barn, ikke? Sweet! Den ting er... Åpne ting! Nå er det der alt som er da! Kjem nok igjen! Får du noe hore med, ok? Gå dø! There we go! There we go! Jeg tror jeg skjønner, må jeg spreng dem her atme. Atme her, kanskje? Nei, da. Det blir smart. Nei, så er det fullgelig her! De skal dø atme den her! This is clever. I like this. Jeg tror ikke den akkurat den type puzzle der er brukt før. Nei, smart. Jeg tror ikke den puzzle der er brukt i originalspillet. Det der likte jeg, ok? Det der var kult. Originalt, nytt. I like it. This is my favorite dungeon so far. Geléfiska. Jævla geléfisk. Eller jellyfish som det heter. Ok, neste rom. Ok, vi har et sånn sugar, og vi har sånn jellyfisk, og vi har sånn edderkopp, faen. Det er akkurat det han heter. Nei! Der mistet jeg skjoldet mitt. Fy faen for en kute. Give me back my shield. Nå har jeg ikke noe skild, da! Det er jo sånn sesk og urettferdig. Hva er det egentlig, da? Dæven! Faen, altså! Ok, jeg må boske for å komme inn her. Da kan jeg ikke gå inn til enda. Da kommer jeg tilbake senere. Det er rommet nå, seriøst. There we go. Ikke så kan jeg bruke den boksen. Geléfiske, fy faen. Nå kan jeg der, jeg vet ikke hva det der er engang. Er det bakom her? Ok, så hvis jeg dreper all, så kan jeg komme opp her. Kom igjen da. Få frem den flammen da, yes. Nei, hæ? En liten kiste. Et lite wienerbrød. Det bør sånn, oi, nøkkel, men det er jævlig flott. Problemet er at jeg ikke... Jeg vet ikke om noen døra som er låst en gang! Men det går bra, for jeg kan åpne den døra nå som jeg ikke vet eksisterer en gang. Nå tar jeg en lille svarte firkant. Firkanten her er ikke ferdiglagd. Det er bare en tjukke firkant og bare... Jeg gir opp og ferdig eller tekst eller noen ting. Jeg bare satte firkanten der. Han som lagde spillet. Why? Hvorfor vil du bare ha en firkant? Ok. I don't know what this did. Nice. Hey!
tenkte jeg skulle ta han der, du. Hvordan du tenkte det? Nei, fy faen, hvorfor gjør jeg det? Åh, opp igjen! Jeg snur jeg vatt av meg. Nå, for det gikk fint. Åh, man gjør ett liv igjen her nå. Ett liv igjen her nå. Hvorfor vil jeg ikke slå da? Og det eneste unødvendige spillet er å hate dere dungeoner. Islevla og indirke og bouch. Chilepiska og hva i... Ok, akkurat det rommet her er laget så stygt. Det er liksom litt vanskelig, det, eller på en måte, for det... Det er et skill jeg går på nå. Nå er det bare at du skal stå på rette pikselen for ikke å truffe deg andre. Du har en plass å stå, for du kan slå på dem. Det går ikke an! Det går ikke an hvis jeg slår dette ned! For da... Boom. Så nå... Virkelig? Virkelig? Oi. Det eneste måten jeg har, ser jeg faktisk kan komme videre på, det er ved å gå tilbake til der jeg fikk de blå flammen, og det tar så lang tid. Jeg er nå tilbake her, og jeg kan gå frem og tilbake gjennom alle rommene her. Ok, jeg åpnet der. Åh, det skal være shit for meg. And boom. Okay, okay. Vi får sjokke oss med. Sjokke oss med opp her da. Jeg må holde ved spitt egentlig. Ah, det er så mye drit her! Nei, nei, nei. Da vil jeg låse meg til faen når jeg ikke ser det. Hva faen? Er det Star Fox inni her? Hvorfor? Siden når kom Star... Hva? Jeg skjønner ingenting! Star Fox må drepe meg! Slutt! Gå og vokse opp, Star Fox! Det er ikke et spill engang! Hvorfor er Star Fox? Hvorfor er Star Fox et spill? Jeg har aldri bedt om Star Fox i mitt spill, altså. Ok, sånn her er blåflammen, så det jeg vil gjøre før jeg avslutter av episoden her, er rett og slett å finne ut hva som er inni den kista borti der. Mest sannsynlig spretterten som jeg foreslo. Go. Og så snur du ryggen til meg igjen. Boom. Der. Så sjekker vi her nå. Og gjør vi sånn. Og så sjekker vi hva som er inne her. Vær så snill og vær spretterten! Det ville vært litt så greit for det liksom gaven jeg skal hente. Og jeg vet jeg får til å gjøre litt av hvert hvis jeg får den spretterten her. Det kommer så mye lenger. Det var boss key. Ok, men da er det boss key, så neste runde... Faen. Det var litt uforventet, for jeg håper jeg kunne skyte på den, for da kommer flammen fram mest sannsynlig. Ok, men da har jeg boss key, så neste runde, neste episode, blir vel boss fight igjen, håper jeg. Så til da skal jeg prøve å få tilbake meg skjold og sånn igjen, hvis jeg gidder.
Så hvis du likte episoden, er det bare like, abonner, favoriser, abonner til kanalen min, så sees vi neste gang. Ha en fin dag!